Vi har en kjenning her i lunsj som vi har ringt noen ganger nå etter hvert nå. Han heter Jan Olsen, og han påstår selv at han er same, og at han kan fly, og at han lager mobiltelefoner av mose, og at han har en rakettdrevet snøskuter. Sånne ting. Og sist uka så påstod han at han har et reinsdyr som er rød på nesen. Jan Olsen, god dag. God dag, ja. Ja, du vet sikkert hvorfor jeg ringer deg i dag, Jan. Ja da, det vet jeg. Ja, det er dette reinsdyret ditt da. Ja. Ja, med rød nese. Ja da, den er rød nese. Ja, med tanke på det som vi har snakket om før, Jan, så må jeg si at jeg er en smule skeptisk. Ja, det forstår jeg godt. Ja. Fordi disse tingene dine er jo ikke alltid like spektakulære som man kanskje skulle tro. Det stemmer. Ja. Den der rakett-snøskuteren din, for eksempel. Ja. Det var bare en snøskuter med fyrverkeri på det. Ja, det var rakettfyrverkeri. Ja, men ikke rakettmotor. Det er litt rakettmotor. Nei, det er ikke det. Skuteren din går ikke fortere med fyrverkeri på. Ja. Kanskje litt fortere. Ja, jeg tror ikke det. Kanskje ikke. Ja, men i alle fall, jeg vil gjerne sjekke med en gang når det gjelder dette her reinsdyret med rød nese, som du nevnte. Ja. Ja. Er det et helt vanlig reinsdyr som bare har fått noe rødmaling på nesen, og som ikke kan fly, eller ikke har noe med julenissen å gjøre, og ikke har lys i nesen eller noen ting? Ja. Så det er egentlig ikke så veldig spesielt i det hele tatt? Jo, det er ganske spesielt. Ja, hvordan da? Ja, den er jo rød på nesen. Ja, men av maling? Ja. Ja? Ja, det er spesielt. Ja, men det er jo ikke mer spesielt enn noe annet som er malt rødt. Men det er ikke så mange reinsdyr som er malt røde. Det er ganske uvanlig. Jo, for så vidt, men når du sier at du har et reinsdyr med rød nese, så tenker jo folk Rudolf med en gang. Nei, min rein heter ikke Rudolf. Nei, men du sa jo ikke det. Den heter T4320. Ja, men du har hørt om Rudolf. Ja da, Rudolf er rød på nesen. Ja. Men min rein viser ikke veien for nissen. Nei, men det er jo nettopp det som er poenget mitt, Jan. Ja, men det var ikke mitt poeng. Nei, hva var ditt poeng da? At den er rød på nesen. Ja, at den er rød malt på nesen, mener du? Ja. Ja. Ja da. Ja, ok. Er det noe annet du vil fortelle mens du nå er her? Kanskje ikke det. Nei. Ingen lavvoer med svømmebasseng, ingen engjørninger i hagen, eller? Nei. Ingen flygende firehjulsmotorsykler eller magiske reinsdyrskinn? Neida. Ok. Så da er det bare en vanlig dag hjemme hos deg? Ja da, den er ganske vanlig. Ikke noe spesielt. Nei. Nesten ingen som har falt i synkehullet heller i dag. Så. Nesten ingen som har falt i... I synkehullet, ja. Så det er en rolig dag. I synkehullet? Ikke noe mer å fortelle om, nei. Jo, Jan, vent litt. Så du får ha en fin dag videre. Ha det bra. Jo, Jan, hallo. Hør nå. Hva er et synkehull for noe, Jan? Åh, er det mulig?